Jegertvillingene har igjen pakket sekken. Og denne gang besøker de jegere og fiskere over hele Norge. Gratulerer så mye! Algata her, den var egentlig over alt forventning. Bevepnet med børs og kamera tar jentene oss med på spennende opplevelser med likesinnede jaktentusiaster. Tina, har dere sluppet henne? Jeg kjenner bare øye som pulsen stiger. Det er vi som er jegertvillingene, ikke dere. Jegertvillingene. Ny sesong kommer 7. januar på TV Norge.